Sagerup. Ja, Erik Bryn. Hei. Hei. Jeg skal snakke med deg i dag. Ja. Ja, kan ikke du bare fortelle litt hva... Jeg kjenner deg ikke så veldig godt. Jeg kjenner deg kun fra det arket her. Ja. Det har altså skjedd en endring i livet mitt. Ja. Som har satt seg, gjort at jeg har blitt satt litt ut. Ja. Jeg lå før, i den forrige jobben jeg hadde. Ja. Lå jeg på en cirka 60 i måneden. 60 000? Ja. Ok. Så ble jeg over... Hvor du jobbet som da? Innen megling. Eiendomsmegling, eller? Ja, mer finans, kan man si. Mm. Og da ble jeg forflyttet etter noen feilinvesteringer til en annen avdeling. Mm. Og jeg da raste ned til 30. Mm. Men mitt problem er jo at jeg har jo en livsstil som ligger mer på 60. Mm. Det er et problem for deg. Ja, men altså, jeg er jo avhengig av å... på en måte pleie mine kontakter for å komme opp igjen på det nivået jeg var. Ja. Og trenger da på en måte en mellomfinansiering, kan du si. Ja. Hvor jeg på en måte kan da ha på en måte de 60 fortsatt som jeg kan leve for i måneden. Mm. Men da med støtte fra dere, fordi at det får jeg ikke i den jobben jeg er nå. Nei, så du, det du egentlig spør om er å... Når jeg nå ligger på 30 000, så vil jeg si at jeg har 1000 kroner per dag. Mm. Og jeg vet ikke hvordan man skal kunne leve på 1000 kroner per dag. Mm. Jeg har ikke noe trening i det, kan du si. Livsoppholdet er 4450 kroner i måneden. Nei, jeg må ha ca. 30 i måneden. Ja. Men livsoppholdet til Oslo kommune er 4450. Jeg kan ikke si at du har krav på noe sosialhjelp. Du har en inntekt på 30 000. Det er ikke en lav inntekt. Du kan I mitt miljø er det, ja, det kan veldig være lavt. Ja, det kan være jeg kan si litt om hva slags følger det har fått for meg. Ja. Jeg er jo avhengig av å ha en veldig høy profil. Mm. Så skulle jeg da ha en fest hjemme i hagen. Mm. Jeg har, vanligvis så har bassenget, eller vannet i bassenget ligger på en opp mot 30 grader. Mm. Men på grunn av at det har dratt så mye strøm, så har jeg nå redusert... temperaturen i bassenget til 25 grader og har på en måte gjort mitt, kan du si. Før jeg kom hit så tenkte jeg at jeg må gjøre noe. Det at du har en inntekt som er såpass høy, det betyr at du er selvhjulpen etter de tingene vi har. Jeg tror ikke man skal være så opptatt i Norge av at alle skal være like. Men synes du, for å si sånn da, det er jo veldig mange som tjener en cirka 300 000 i året. Ja. Og synes du de også skal være sosiale? Jo, det du mener? Men sånn som du kan for eksempel gå på Bondeheimen eller på Kaffestova og kjøpe deg kjøttkaker. Mens jeg må gå på Bagatell. Jeg skjønner at du mener det, og jeg skjønner at du må det innad i ditt miljø. Altså, du må tilrettelegge ditt liv i forhold til den inntekten du har. Ja. Du kan ikke tilrettelegge en livsstil i forhold til en inntekt du har hatt. For å si sånn, med at du har 7 millioner på konto, du tjener 30 000 i måneden. Men det er penger som jeg har arvet. Men det betyr ingenting. Jo, altså disse pengene har jo en affeksjonsverdi for meg. Ja. De vil gjøre det vondt å begynne å bruke av de pengene. Ja. Som på en måte er en livrente, kan du si. Ja. Det er en føring på de pengene. Ja, hva er føringen da? Altså, det er mer en moralsk føring. Ja, jeg skjønner det, men altså... Bestefaren min, han så meg rett i øynene, og så sa han at, Jan-Erik, de pengene her, de bruker du ikke på tull. Nei. Men du mener vel ikke på ramme alvor? Nå må jeg spørre. Jo. På ramme alvor at jeg skal ta av de 7 millionene og bruke til livsopphold. Det ville være omtrent som du tar altså plankene ut av et gammelt skatoll og bruker det til peisved. Jo, du må faktisk benytte de penger du har. Dette er en arv, altså. Ja, når du arver penger, så er det penger du har, og de må du da benytte før sosialhjelp kommer. Ja, det er helt uaktuelt. Jeg har ikke én krone. Kunne jeg fått en bussbillett, i hvert fall? Ja, jeg skal se til om du kan få det da, for vi sitter og venter litt på venterommet. Grønne.